Jeg vet ikke hva jeg skal si. Og jeg halte at det hever å gjøre vi til at jeg skjeltgavur. I vet her. Hvordan jeg det allmänna, alltså överhuvud som hållt föringen brøttur sin var 15 år. Så är 45. Jeg blev konfirmerad over her ut i Nese. Jekka lesa til preste. Hun sjálv Jakob Kass. Og vi lærte kristne i skolan. Og det var byggt av katekismus og overhøver lutherska lærer, det som ligger til grunn for det lutherske kyrkjene, katekismus. Og nu tås ikke om det som om det alt som om det alt var frelst. Det ikke det, men det medvite, det hoksanen, det hovmynden som folk hei som holdt om god, om hva det rett og rengt. Tannmynden var en rødt mynd, men hon fyrir vi brøytast etter öllna døma i det. Og hon brøytast av tog at folksins eia og folksins hjärsta stundar og søker etter gjerreskontinkum til materialisma og njauting og underhalt som folk søker etter, og til legger han ikke ui at kjenna god, til legger han ikke ui at kjenna og øya sannløygan. Tog vera dei vidløyt, de elsker ikke sannløygan. Tog vera dei vidløyt. Ja. Det stender her i Mosebok, Exodus, ta i Moses var på fjallene og på Horeb, og mottog lovartalven her tver, at Aaron han gjør det om en gullkolv. Han gjør det om en gullkolv. Til det ble for langt av boja. Han kom ikke på en av det. Og det ble så sagt, jeg la meg lese at det stender her i Exodus 32. Exodus 32, fra vers 8. Og ta i falske sa at Moses drala i ved å komme om han av fjallene, sauna i falske seg saman et Arone, og sier vi han, opp, gjer okkon godar, som skulle fære undan okkon, til hvert som Moses vi vikur, mannen som førde okkon opp ur Egyptalandet, vi vet ikke hva det var i av honom. Og Aaron sier vittor, braude av hinnar gilt ordnaringarnar, som i øyren tja konun tykkara, tja sonun tykkara og tja døtrun tykkara, og føretøyr et mer. Og alt fölkje breit av hinnar gilt ordnaringarnar, og som var ui tøyra øyren, og førde tøyr et Aarone. Og han mottog tøyr av tøyra hånd, og evna i ta vi øynen ristingar tøyle, etter at han hei gjørst det til en brattan kolv, og tar søtto, heser vere godar tøyner og Israel, som førte til opp ut ur Egyptalandet. Og tøy Aaron sa til, bygde han et altar frammanfyr i hånden, og Aaron gjør det kundgjer, og sier, og i morgen en hatøy fire herranon. Hatt av det som jeg beit mest jo i morgen til å lese det her. Folk er trøyt av å bo etter Moses, de vil ikke fylke herren om år. Så gjør det seg, de vil hava godar, og de gjør seg en god kolv, og de bruker han degen på å gjøre det. Og så ble det lust av Arone, og i morgen vil han ha tog for herren. Sørst du?
hatt avgoda dyrskan og i Herrans navne. Jeg vil spyrja deg, kan ekka vera verre? Kan ekka vera verre? Jeg vil si at avgoda dyrskan og i navnen og tjån avgode, det totalt myrskur. Og det det som det men ta det blir avgoda dyrskan og i Herrans navne, ta finst ikke verre. Det kan ikke være verre. Og det ikke tilbyan av gode, at gjøre seg en goda mynd, og bodja seg nye for henne til ikke tilbyan av gode til alle fjerneste. Og god hever bøye okkon ikke at gjøre slukt. Og i tom tutsi på noen, som Guds lov, som lærer okkon om hva god vil og hva han ikke vil, og hva god råknar som sint og forkjærst. Det stender i Exodus kapitel 20. Exodus kapitel 20 fra vers 8. Og god tala i öllese årene, siande, i Herren godtøyn, som hever først til ut ur Egyptalande, ut ur traldomshusene. Tu skalt ongar godar heva undan mer. At det på nummer 8. Tu skalt ikkje gjera til nekra rista mynd, og det i fyrsta lei en fløtmynd, en ristmynd, men det òsten til at du evnar der til et ristingar til en hemmer, du vet, at du slart, men det da en sånn som snurrar til, som du graverar vi. Du skal ikke gjøre til nekra rista mynd, eller nekra løykløyke av nokrum tingje som i himne fri åman, eller som i hjørne fri nian, eller som i vattnen under hjørne. Du skal ikke bodja nyer til sjølvan fyrtøymon, og til essenserna til høyla. At gjøre sånne mynd, bara som list, at heiter bara en mynd, ja, det så sunn søk. Jeg tykker ikke god sette forpå for at I behøver gjøre tekningar og malarøyer. Men det hvordan vil det brukt. Og bodger du det nye framman for myndene, så det avgoda tilbyan. Det stender her. Du skal ikke bodja nye til sjølvan fyretøymon, eller tænatøymon. Tøy at Herren godtøyn jo en ostbrettling god. I, the Lord thy God, am a jealous God. Han brettlast etter okkara ost, han tror få okkara ost, okkara kærløyga. Ikke utjøknen en mynd, men til hans sjálvan. Ta vi tilbya god, så bodja vi okkun hver som vi nær som helst, og det fyrir honom som vi ikke suttja, vi har akkurat naturlige eia. Og vi gjør ikke myndir av honom, og bodja okkun nye fyrir myndene. Det sjálvasta definisjonen av goda tilbyan. Det hvert det Du skal ikke bodja nye til sjálvan fyrirtøymon, eller tænatøymon, tøy at Herren godtøyn jo en ostbredling god, heimsøkjande misgjør fetran om man i bøtnene, at hinnom 3 og 4 atterlige til tøymon som heter med, og synande miskun at tusunden av tøymon som elskar meg, og halda bøyene til mer. Anna bå at du skal ikke gjøre der mynd av gode, eller kvørst av du som av hjørne, eller i himne, eller under hjørne, eller nekka, og bodja det nye fyrir døy. Det uiroknar alt, det uiroknar òsni Herren god sjálvan. Legg merke til her som vi lauser i kapitel 22 i Johanne, at folk ikke tar det vendt seg bort fra Herren og sjálvan, at fylgje honom fra hjertan og fylgje honom og i sinne vandring, og i sinne løyve, og i sinne levnaie. Det godstyrskan, det at tjena god og øya god i hjertan og liva ta ut, så at det avvarskar alt ut løyv, alle tunna gjerir, alt som du møyner, alt som du gjerst. Det sånn godstyrskan.
Legg mest til at de gjør det seg den kolven, og Aaron sier, i morgen en hattøy for herren, ikke for kolven, men for herren, han vil ha kolven av være en mynd av til gode som løttøy ut ur Egyptalandet. Men folk vil ha god der. Aaron, han vil være her i middelen. Folk vil ha god der. Aaron kallar han den kolven for herran og rundt vero, til han sier at i morgen en hattøy for herran. Han ville til at folk skulle samlas dagen etter, og halde en hattøy, dansar om den kolven, men at det skulle øydas for å være navn i herrans. Og Jan, hva var det så i rundt vero? Hva sier så godsmævre Moses, ta han kom om han? Ja, vi hoppar framåt til Exodus 32 fra vers 6. Og tar risu opp orla av morgendegnen, og offra av brenneoffer, og førdu frioffer. Og folket settes nyer at eta og at drekka, og røstes opp at spela, til minnes hva det sier, byrja vi, at avgodadyrskan til at liva fyrir stuttløyga, og underhald, og materialismo til avgodadyrskan. Ta i tutt liv at ete og drekke og spela, ta du en avgodadyskare. Vers 6. Og Herren sier vi Moses, fær, slepp der åman, tu har folk som tu førdist ut ur Egyptalandet, heva spilt seg sjálvar. Hentan gjerend har du gjørst hei spilt oir. Tar av vent til viks, tar for når davvenon gjør noen snarligane, ut av veien som er beithøymen. Tar av gjørst ser en brattan kolv, og heva tilby han. Heva tilby han. Kvosse, vi har bodja seg nye for honom. Vi har offre honom hva som helst, mæt, eller røygelse, offra, du varst, djeva det til myndene, til avgodadyrskan. Og beia framfor myndene, og hva hendene opp framfor en mynd, til definisjonen av avgodadyrskan. Meinar Bjærstaløy, tøyn helvedes åtlord verst. Bokstavliga. Heva tilby han og heva slaturoffra her et, og sagt, heser vere godartøyner og Israel, som heva først til opp ut ur Egyptalandet. Og Herren sier vi Moses, jeg har sett av folk, og så til et harsvura folk. Herren tog ikke vi tog tilbyen, ta i deg tilbøy framfor en mynd. Det er ikke sånn Guds tilbyen. Det er ikke sånn Gudsdyrskan. Og her vil jeg sette det så snart opp, at du kan ha en avgoda mynd, og i hinnen endan hev du bare et malerui. Jeg har jo et malerui hengande her av Jesus i tempelen. Det er ikke en goda mynd. Det er ikke en avgoda mynd. Jeg har omgående knela for henne, jeg har omgående brent røygelse fram for henne, eller nekka som helst. Derfor er omgående gjerra. Sjálvand ikke. Det er bare voilat. Og hinn endan hever du så goda myndir. Det kan være høggmyndir, eller ikoner, flætarmyndir, myndir av en gode. De kjenner det fra India, her som det heva god standmyndir av Buddha. Det er goda myndir. Og i Bibelen finner det alltid på om at milja det, knusa det nyer. Og ikke en gang til minna søvn om Akan, at han stjål at du banne av tingene. Og Herren sier at Akan skulle øyast alt hans hus, alt som han åtte, skulle støynas til deia, og her var
setter en värre om man lever det här på inte. Ja. Nei, det er nekka som vi ikke gjerra. Sørst du, så hever du, ångstan her i middelen hever du, ikonmynter. Og her kan du si at her vil jeg argumentere for tog at ja, men det er bare mynter av halvgemennen. Det er for det første ikke halvgemenn er til. Ikke åt halvgemenne som nøkker kyrkje hever utnevnt er et halvgemenne. Ikke øyntan øynast i øyn. Heller ikke Johannes Paul annar pave. Han er ikke et halvgemenne. Skriften sier at öll de frelstu er de høylavu. Ta leser du først i kvarjen til øynasta brev i Nya testamentet. Paulus skriver til de høylavu i Korint, til de høylavu i Rom, til de høylavu i Kolosse, til de høylavu i Galatia. Du erst høylaver hvis du er frelstur. Hvis du er frelstur, så er du høylaver. Fær ivi til russiske ortodoxe kyrkjena og snakka vi biskopen her. Erst du frelstur? Erst du viser ui at høy du dorst, så er du evet lov i himmelen? Jeg kan garantera det for ikke at begge biskoperen og öll prestar rettjan hei sagt. Tar du sagt, tar håpet, tar vevna det, tar arbeid på det, tar gjerra sitt besta. Hatta er jottanen til øynun kvarjon, religiøsun høydninge. Hatta jottanen til öllun katolskum prestun. Hatta jottanen til sjálvasta pavanun. Sjálvasta pavanun. Kan du bare fortelle det kun? Ongen prestur og gjør er nekar som helst myndeløyge og i seg sjálvun. Bibelen sier til at de frelstu, vi er prestar og kongar av gjørende. Er begge prestur og kongur. Og en aufrelstur prestur som meinar Bjartaløy er hverstje prestur edla kongur. Han er en prestur satans. Han er en vittløyande devil. Tavvoid god at han er hånden av hjärsta. Han røyner å få at det er innatur og i førjar og i falkakirkina. Jeg har hørt han nå her fire. Han sier at ut 2 eller 3 sendingen vi armgar arke, det er sånn epspjøden, armgar arke, og i kringvarpen, og livra i fire, og rausa og tala i godt om, og han tåser om til russiske ortodoxe kyrkjena. Og det er så, men ta han kommer til ikonerna. Ta er det der som har bjarga russiske ortodoxe kyrkjene og skulle bjarga Vestrøymen. Ikonerna. Hese her ikonerna ur godle av omkring halvgemennen som ikke er halvgemenne. Jeg sier der ikke et halvgemenn er til. Vi har omkant være til, og verer omkant til. Til lukka mykje kvetter kallar det halvgemenne. Det er ikke til å lukka vel. Til øynaste myndeløyge vi fylgja til Bibelene. Det er min øynaste myndeløyge. Og det skulle være tøyn øynaste myndeløyge. Det er Guds øynaste myndeløyge. Det er Guds myndeløyge gjør. Det er hans år. Vi skulle akta Guds år. Jesaja 36, vers 5. Høyre Herrans åre, tid som nøtra fyrir hans åre. Tekkara brøver som heta av tekkon, som kasta av tekkon ut fyrir navnsmunds skuld, søtto, let i Herran vera dørmetan. Men han skal byrstas til tekkara frøye, og tor skulle skammast. Ja. Ontsi er som åter halvgemenne. Det var aldri en verre, og det verer omgant hui.
nummer til 4 Mosebok. 33 og 52. Fra 51. Tala vi bøtten Israels og sier vi tøyr. Ta i tider farner i Jordan inn i land Kanans. Ta skuld til dreka ut atlar utbyggvar landsins frammanfyr tikkun fra. Og øyeletja ölltøyra bøyløt. Destroy all their pictures. Kvøy til det var mynter av godun som ikke var godar. Det var avgodar. Det avgodar. God mynter av halvgemennen som ikke halvgemennen, som garanterer var avfrelster. Onkrer katolsker biskopar og kardinaler som utnevnte til å være halvgemennen til å gjøre onker gav versk, utnevnte til halvgemennen av pavanen. Og som det så gjort ikonmynter av, vi en sånn god ringer rundt høtte sjående, og alt godlet og vost. Hetta litt det jo bodje seg nye frire, og brenna røykjelse fyrir, setta tvei røykjelsesljøs opp. Og det kallar Meinar Bjartaløy for en gaur godstyrkan. Jeg sier atter til en helvetes svikaprofeter, som sier det. Han skulle være blekkar ut i kyrkene, bispor. Han da skulle blekke ut i kyrkene, og sette han fra. Men det har du aldri funnet på. Det er ikke godt bad for 5 år. Da vet jeg øll. Helvetes atler hva du erst. Da vi vet av i arra vågsøsne. Ein ikon akkurat som en hinduistisk, som først til India og Kina, så her var det et bor, akkurat som et altar, og en mynd. Hon øysen gjør gudle, og her øysen gudle høtte, og her brenner det øysen røykelse fyrt av mån, og knela ned til dere, og beja til at det hentan avgoden. Hver som måneren tar det kommer til denne kyrkjo, og russiske og ortodoxe kyrkjene, eller katolske kyrkjene, og så det mynd av en halvgemenn, og de gjør det samme her. Hver måneren har tog. Her er ikke måneder av. At det fan har sagt avgodet til byan. Men han slå at det mener svarta løy til et helvedesbaden. Affære kyrkjo, som mener svarta løy, ikke Guds tilbyan. Jeg viser til at du stolar hånden og fyrir kyrkjus hånden. Det stola Satans rujtja gjør. Det hva det Og hvordan tid tryggvande kunne fyrir kyrkjus hånden. Det kan gå vel i med forstand. Du må holde til å skamma deg av til å lorstenda drumpar. Deuteronomion til 5. Mosebok, kapittel 4. Fra vers 14. Lett det være klart at jeg tjener ångo mannen, og jeg øttest ångan av gjør. Ikke borgarstjør i havn, ikke borgarstjør i Runnavik heldur. Men jeg lukka fått på hva du øyter, om du sitter som en eldste i kyrkjene. Jeg sitter som en kyrkjeraslimer og glivra kyrkjo, og lister ordrar og bokkar for mina svarta løy, så bokkar du for Satan. Jeg vet at siden 2008 at Meinar Bjartaløy ikke Guds bad. Altså er han ikke i min hjärsta. Han ikke Guds bad. Jeg tjekk hus i hus i lampa vi en traktat, og så kom jeg av horna til Meinar Svartaløy. Jeg kallar han ikke Bjartaløy, han er Svartaløy. Her er han ikke Bjartaløy mannen, her er alt krunka, djevelsen svart utan om han her. Bæg innan åttan.
Jeg gikk hus i hus rundt og få folk av vende om og blå frelst. Og knappt det stendte prester i en dora hål i her bort. Og i kjøla. Og i en prestakjøla, det var svarstånd. Vi sånn kvøyten om her. Og kvett. Jeg gjev en traktatene. Og det er skjei grunnleggjande ting. Evangelisk ting. At du er bare 8 liv, og etter det skal du dømast. Og det er bare tvei stød du kan svære til himmelen til helvete. Det gavtøk han ikke. Han gavtøk ikke helvete. Han gavtøk ikke av jeg glætan. Han gavtøk ikke til at man skal vende om og bli frelstur. Nei, hvis du er døpt, så er du frelstur. Og det er djevelsens fastlæra. Det er hva det er. Deuteronomion 4 fra 14. Og Herren avbjøver mer at har det tog at fralæra til kun avsettingar og dømar. At tid måtte gjøre teg i landen hver tid færre iver at ognast teg. Djevet tid tess vegna vel gætur omtykken sjálvar. Til at tid så og ikke hottarle av lyksemme. At det som Herren tala i til kun og haureb utur myon elden. De hørte en rødt utur elden oppi haureb, men de så og ikke hottarle og ikke sle av lyksemme, lykløyka. De så det ikke. Onga mynd altså. At ikke tid spyttle til kun sjálvar, og gjere til kun en rista mynd, lyksemene av nøkron skape, lykløykan av kaltkini eller kvantkini. Lykløykan av nøkron djaure som er av gjørene, lykløykan av nøkron vantja av en fokle som flyr i luftene, lykløykan av nøkron tinsje som skrujer av gjørene, lykløykan av nøkron fiske som er i vattnen under gjørene. Ja. Og at ikke to litt i opp egentøynen at himne, og ta i du sars solena og manan og stjøtnurnar, enn ta atlan her himens, skuldest være driven til at tilbya teg, og tjena tøymon. Hatt er astrologi, stjøtnutilbyan, a fylgja stjøtnuteknon. Det er òsne avgoda tilbyan. God er vel og grundig sett forbo for tog i sin norre. Ja. Affæri og kyrkjo tja meinar svarstalui. Hei ikkje veri mer godsterskan. Hei veri at vurst til fyrir mun samtui at det stola i en satans svikaprofete. Og det er at stimpra satans rujtje og at voidja Guds rujtje. Jeg skulle være funnet kvarske livande eller deir og gjørst her. Det er så 100% at det gjør i aldrin. Så at Herren setter så vel og grundiga forbo fyre at gjøre mynder av til godommelige og knela nye fyrtøy. Tøy vil faktisk si at her at utom lutherske kyrkjen her som behøver en altarring og et såkallet altar og en altarmynd av Jesus eller av Jesus og apostelen og de skulle knela nye fyrtøy og kalla båret for et altar. Det er alt samalt. Bals tilbyan. Det er ikke kristendømmer. Det er avgoda derskan. Jeg fer angant til alt der satt til løvnen. Jeg har ikke bruk for det. Men jeg minnes herrens deia. Og jeg feirer minnesmålt i herrens. Sørst i ferie gjør det. Da var vi en brauer her inne. En brauer som kommer vidja. Ja.
vi har en bremmåla og en glas av rebenasaft. Men for til altars, ikke at du løyver noen. Det er han satan. Even med deg kropp. Deuteronomion 4 fra vers 25. Ta i tu skal gita bøten og badna bøten, og til skulle hava verandi lunch i landen, og skulle spytla tikkun, og gjere en rista mynd, edla loiksemna av nokron tinge, og skulle gjere ilt i eksjon herrans godstons, at tyrra han til fyrtnis. Tyrra han til fyrtnis. Hatta tyrrar god til fyrtnis. Hatta oppøser herran. Av gjera sar myndir av gode og bodja og færa knæfyrdommen sjálvasta definisjonen av avgoda tilbyan. Det er hva det er. Jeg kallar himmelen og gjør til vittnes i møte til kun henda det, at de skulle kjøtt fullkomelig tøynast om man av landen, hver et tid færre i Jordan at ognast det. De skulle ikke framlånja til gradeer oppi at tøy, men skulle fullkomelig være øyder. Og Herren skal spjeja tikkun mittlen tjaunar, og de skulle være etter feiretale mittlen hinnar høytene, hver Herren skal løya tikkun. Sars du, reformasjonen, hon var stivust. Lutherska kyrkjan før omgande nå lengt, hon før dom katolske kyrkjana, men hon skulle runde seg fyrir sitt liv, så lengt fra henne som hon kan, men det gjør hun ikke. Hon reformerer seg, men hon katolsk på nekva matar enn. Hon snakkar om sakramenter. Anki til som et sakramenter. Anki. Ingen handling djevur nøye. Ingen handling. Du først Guds nøye tar du venter til Jesus kommet i syndane og byr han fyrirgjeva der og vaska det, hvis du dør bare blåe. Ta først du atla Guds nøye. Og da hev du ånga Guds nøye. Jeg pleier å si at Arne var frelstur, så var jeg var ikke et pette frelstur. Jeg var ikke 50%, eller ikke engang 5%. Jeg var slett ikke frelstur. Men da jeg ble frelstur, da ble alt nytt. Da ble jeg nytt skapninger. Halleluja. Ja. Det annakvart etla. Annakvart du i Kristi eller ikke. Og vi som kjenner seg ting, vi som frelst, har opplevd at bli frelst, og vi kunne ikke si annet til at Arne var frelstur, så var jeg slett ikke frelstur. Jeg tjekker kyrkjo, jeg får til altars, han leier sånne hånd om mitt høtt, og ditten datten signa i meg, alt ditten datten, alt det der skrampelig her, og da nytta ikke til en flikkvand lorst. Ikke det eneste bette. Ikke for du blir endefødder, frelstur. Ta for alt møyning. Ta for alt møyning. Og det fullkomlig innlysande at øynok var som hever ikonmynter og brenner røyges her og bøyges i fyrdømmen og signas ved ditten datten og beger til sankta ditt og sankta datt. Det gjør det i katolisismene. Det var halvdjemennene for hattarproblemer, halvdjemennene for tjunabandet, halvdjemennene for... Hvis du tror i hæsson, så skal du be til handan. Og det offra vust røygelse til deg. Og det var mynder av dem, standmynder og alt det. At det fennaskaper, alt som at det Og at det ikke pettefrier i russiske ortodoxe kyrkene. At det det samme. Og at det det samme som du finner i India og Kina. At det avgoda tilbyan alt som at det til helvetes via som i Jesu navn. Deuteronomion 6:25. Ja, det stender om at jødene finner bøy at gjøre vi godamyndene tja ta med landen og ta med falken som tar tauko. De falskene som var oppgivna herren. God sier vi Israel, fær inn og drep alt dette falske, og det gjør det så, takk og lov.
Terroristu myndinar av torra godun skulle tid brenna vi elde. Du skal ikkje tråa silvere etla godle som atøymon. Ja, men vi kunne smelte et her og bruka godle og så blir vi ruik. Bruka avgoda myndina til høytningen og til å ruika okkur sjálf opp. Nei, det slopp det ikke en gang å gjøre. Det skulle ha anstygt for lorten. Du skal ikke tråa silver i etla godle som atøymon. Etla teka til her. At ikke du vil snerra over her ui. At ikke du vil snerra over her ui. Det er snerra at du sval, at du tåler det. Det er en anstygt for herran og gode tøynon. Det er en anstygt. Ikonar som meinar svarta løy er en anstygt for herran og gode tøynon. Og det er òsne tøy en anstygt for mer. Kunne ikke være en større anstygt for mer. Og til meg flikvan lukka mykje hva det talta. Jeg sier til kun sannløykan, og du vorst at jeg har rett. Så må begynne vi å si at i 45 jeg minnes hvordan det var kunnløyken og hjärsta tilstanden i falskje. Ta jeg holdt atterlig var oppvakset via genge sundagsskola. Öll gengu i kyrkju og møte så snar og lærte katekismus da det skulle konfirmerast. Katekismus, jeg minnes enn, jeg lyser katekismus søgjane. Jeg øyane ikke, men jeg lant henne fra omkron. Jeg lant henne tverrfyrir. Og lyser jo igjen, jeg lyser henne atla. Anna Bå skriver Luther rattliga grått, han legger ut hva året sier selv. Vi skulle ikke gjøre oppen løykløyga av tøygedommelige av nøkronsleie, og bare ikke nye fyrt døy. Det er avgoda diskan. Ja, men det er det som Herren sier. Så kan det være lykka mye hva Luther sier. Vi taler dere til det som Herren sier. Luther er ikke vært, Luther er ikke myndeløyge seg selv, selv om han er stiftaren av reformasjonene, eller årsøkjen til at den hente. Han er ikke myndeløyge seg selv. Og Luther er ikke vilja til at vi gjør dere til lutheranere og ble etterfylgjere av hånden. Han ville gjøre dere til sannar etterfylgjere av gode. Og hvis du spørs meg om Luther var frelst, jeg selv han det var det. Han var frelst med over. Og satt Guds bad. Ja. Frelster av Guds nøye. Han sannur tilbyr av gode. Men som jeg sier, han først nå lengt. Tog det lukka som vakser saman at tog dragnar alt som fra løyer. Men sommar av reformasjonskirken som fører ut, tar møyra puritansko, kan man säga. Her ble alt fullkommet, alla mindre av ödlensleie ble ruttet vekk, tog at man raddes hva det kunne føre atter til. Det er det som jeg sier visen her, at du kan stave maleroi, og du kan stave en ordentlig goda mynd, og hver er så ikoner, ligger der oppe et maleroien, eller ligger der oppe et avgoda mynden, ter ligger oppe et avgoda mynden. Kvoi? Tog jeg folk bodger seg fyrt av mun, og folk brenner røygen seg fyrt av mun, og de beger til halvgemennene, de gjør det vust. De gjør det vust. Og menar svarta lojasen helvete svikarprofeteren sier til at ta i russiske ortodoxe presteren bodger seg fyrt ikonen, og ta bodger han seg fyrt gode, de gjør han ikke. Han bodger seg fyrt Satan. Han tilbyr djevelen ta en gjør det. Det er ikke halvgemennene til. Vi skulle bæra be til god feir og Jesu Kristi navnet til den øyneste gautatsjelige bønnen. Be det til omkring gamlan omkring som gjør det til halvgemennene. Hvis du be til den personen, så er det spiritisme. Det er andre menner roi. Det er andre menner roi. Det er akkurat som å snakke vidt deg jo. Og det som jeg sier til at jeg visste at dette visste du ødel og 45. Og hvordan er flokkeren som er? Og hvordan er min konfirmasjonsflokker? Vi ble lærte seg her tingene av en frelst og preste, Jakob Kass. Han lærte dere tingene rett. Og vi studerer av katekismus her. Jeg fikk omgå skje av det.
Det var för det allra mesta fullkomliga røyne sannløyke, som stadig ikke det kan gjøre til, men ikke lutheranere. Jeg prøver ikke å være lutheraner for å være en sann kristen. En sann og etterfølgere av Jesus og Kristi, min herre og frelsere. Det gjør meg til en sann kristen. Det det eneste jeg har brukt for å være. Deuteronomion 6:25. Terrist og myndene av tar og godom skulle til det brenna vi elde. Du skal ikke tro silver i etla godle som avtøymon, etla teka til her, at ikke du være snerra over her ui, til at det en anstygt for herran og gode tøynon. Altså ikonar tja meinar det svarta løy en anstygt for herran og gode tøynon. Og han har gjort seg selv, jeg vet at alle tøyne, jeg har sagt det for dere, jeg vet at det synes nødt år, at han en helvedes sveika profetor. Ta var det god at han Så stender vi i vers 26. Oi heldur skal du bære en anstygt inn i hustut. Hva den anstygten? Det en avgodament. En avgodament. Og ta brukte deg i sånt i myeldene, eller til vårt æren reformasjonene, de hadde teltar mynter av avgodom som de hadde inn i husen kjasser, av katolske halvgemennen, og det ble selt ut i Peterstorgen og rundt om kyrkjen her. Jeg falt ikke kunne hava så godane standande inn i husen og knela for dem og brenna røydsel for dem, og der skulle gengast dem betre. At det fænaskapur og avgoda dyrskan, harra svarta lov. Ja, tun helvetes svikarprofetor, oppur helvete. Jeg skutt jo med sida. Og heldur skal du bære en anstygt inn i hustut, at ikkje du være en bannavur lotur som hon Hver anstygten. Teker du en anstygt, en avgod inn i ditt hus, og du viser hessen avgod noen viring, så kommer en ytler andgivde. Du vil en bannavur lotur lykka som hon, og herren vil anstygt for der. En bannavur lotur lykka som hon, og det har vi sett i søstene, søste 5-20 årene, jeg var i akvarien hus i fargen. Jeg så ikke hva det var standande utanfyrir. Det var enda buddha-myndir standande utanfyrir. Det gjør det føringar ikke for 30 år siden. Føringar av frafallsløy, og så får disse prester som rettvis gjør at tåra anstygder og tåra avgoda tilbyan. Hatt avgoda tilbyan, det fåast vi i russiske ortodokse kyrkjene og i katolske kyrkjene. Og det er lykka folkeslunch det har gjort da, 1500 år eller 2000 år, det er bare torra problem, det er torra synd. Vi lær ikke pætti ut da. Og jeg skal du bære en anstygt inn i hustutt, at ikke du være en banna og lotur lykka som hon, men der skal fullkomlige standast vid det, og der skal fullkomlige stikknast. Nekka som stikkne litt til du sputja det vannfyrir. Der skal stikknast vid det, til at det en banna over lotur. Ikonar tja russiske ortodokse kyrkjene banna i lotur, og mer stikknast vid det. Jeg skulle personlig knuska der sundet vid en hemmara, hver at du øynast og øyna som til. Matteus 15, fra vers 8. Hetta fölkje drekst nærmer vi sunnun munne, og med vi sunnun varrun, men torra hjärsta fjarst fra mer. Men til fanøydes tilbeat hei med, fralærande fire til som, eller stein fire, fralærande fire godslærur, bøyne tja månnen. Herren god hever ikkje bøye okkon at utnevne halvgemenne og gjøre ikonmynder av tøymon og bea til tær og offra røyges til tær og knela nye for tøymon. Det helt grøyt brått av Guds bå
100% ur permo i Bibeln. Du finner at det ankanstand i Nya Testamentet. Du finner ankanstand vi skal offra røygelse. Eller du finner ankanstand ikoner som omtager du gjør til ikoner i Nya Testamentet. Som omtager du det. Og legger ikke oi når du finner at det blir gjøre det og i ankrar kyrkjer, russiske kyrkjene eller katolske kyrkjene og 320 eller 130 eller nær eller til meg lykka folk. Det er at jeg kjenner Guds år. Og til Guds år som øynaste grunnvattler. Det okkara eldsta kjelda til det som vi kom atter til, og til det som vi dømer allting ut fra. Fariseerne hadde gjør seg båt, hadde broderet, hadde farne brodera ut etter det vårt, og farne vekk fra Guds boven, farne vekk fra tjattnene, og hadde gjør seg sin egne på, og tar egne på enda og her ute at de kopp av Guds boven og høtte. Og tar helt seg være godrakner, men tar helt manna på, men gav ikke Guds boven fær. Og tar vi farne vittler, farne skøyver. Og det er det som Einar Bjærstale vil få at du kan ut i. At det er i min deia kropp, at han slipper det, utan at jeg bruker min munn, men jeg bruker bare min munn. Jeg legger ikke hånden ekran. Men sier sannløygan, ja, han vil sagt det av meg, og jeg øtt stankan. Ikke en kleiv. Jeg legger ikke hva det halde om meg. Du kan alt som heta meg. Du kan alt som likva meg ut, og sversta meg ut, og skriva til grad tvattelig ut av Facebook, og gjøre grin ved meg. Jeg fløyt jo at det. Jeg er ikke bensje for jeg sier det om sannløygan. Utrolig løy, jeg snakker med en mann, vi snakker om katekismus. Og så sier jeg til at jeg kunne huske meg å finne fætter i en gamle katekismus, jeg funnet etter det som Luther skriver i, jeg stod ikke på folkekirkene. Ta der brøyta salmaner til mannen som deier, som der har gjort vi salmaner til Michael Ritchie. Så skulle det nok også pilka vi katekismus og alt. Ja, men tar pilka enda vi Bibelna. Og heter det med som heldur fram å bruke Bibelna til dal, at han vet sannløygan, og hun finner ikke føreske King James. Og han sier, ja, det skal lytte til. Jeg sier, jeg steller ikke på at jeg vant til å ta brøtt katekismus. Jeg vil slett ikke kjøpe noe nytt, jeg vil bare ha noe gamla. Så sier han, ja, det skal lytte til. Det skal ikke nekve branglast for at akkur kan brøyda mening. Jeg husker jeg mot at han nå. Hatta ser han ta det kjem til katekismus, men ta det kjem til Bibelna, så er nok han alt. Fullstendig blindur, og ikke med for å sitte sannløygan i egene. Jeg vil forklare og prekva sørste 8 år at det er tver bibler, det er en korrupt bibel, og det er en sånn bibel, det er en protestant, det er bibelen fra reformasjonene, Textus Receptus, det er den sanne bibelen. Og jeg har vist måner, 18 måner, og jeg prekva alt mulig for det, og det her var lusta. Men det vil ikke innsøkja det. Men det samme prinsippet, det søkja det, ta det kjem til katekismus, men ta det kjem til Bibelna, så vil det ikke høyre taling om det. Det er blindt. Det er blindt. Det stender grått i 4 Korint 20. 4 Korint 20, fra vers 9. Hva sier jeg ta? At skolgoderen nekka, eller det som offra og slateroffre til skolgoda nekka. Men jeg sier, altså, det vi gjør noe ikke for hånden, det ikke, altså. For okken det dette, altså. Men jeg sier at tingene som høytningene slateroffra tar til djevla, og ikke til Guds. Og jeg vil ikke at tid skulle haft samfunnet ved djevlar. Tid kunne ikke drekka byggar herrans og byggar djevla.
Tid kunne ikke være lovtakarar i båri herrans og i båri djevla. Det er det som Aaron ville gjøre. Han ville gjøre det bare alt til 8. Og det er det som katolska kyrkjan og åpenbart russisk ortodoxa kyrkjan har gjort. Tar kommer her, og folk har vært oi avgoda tilbyan på forhånd, og så har det vært bare, har bare vilja funnet lagsta felagsnevnare. Lett at man bare hava det her nere, de kunne hava alt det her, men vi kallar det bare kristi. Og så det slett ikke overhovedet ikke kristendommer. Hatt ikke sann kristendommer. Hasin kristendommen som såkallet, som Einar Bjarstall vil prætika det, ikke sannur kristendommer. Ja. Og ta i høytningarne slater offra til sånne avgodar, ta offra det til gods, ta offra til djevlar. Det er det som sier der. Ytler andar stand atanfyrir. Jeg hørte jo en mann som prætika i herfyrir, ut av YouTube, han sier til at det var en kona, det var en onkel Troboar i India, og så var det en kone her, konan tja en mann som han kjente, som alltid vann i lotto. Og hon visste tålene bare. Og så spurte han, så fikk han denne mannen spørre henne, hvordan det bare til? Når henne er Buddha, fortalte henne. Hon offra jo bedlent av Buddha, og han snakka i. Hon hørte han. Særst til, hon har offra til en avgod her. Og her er en ytler ant i atanfyrir. Og tjøysen her katolikken og ortodoxo som har ikoner, her er ikke disse halvgemennene. Disse halvgemennene er ikke her lukka som antar av gjørende og tjena tøymon. Iverhøver ikke. Her er ytler antar atanfyrir. Er det frelst til lengsen for en høym? Det vet han ikke om okkon. Det gikk ikke rundt å tjena okkon, ønglar tjena okkon frelst to. Men så løsne ytler antar. Og her som avgoda tilbyan finner seg sted, her som det tilbya og bea til halvgemennene, her er ikke tilbyan av gode, her er ikke Guds heilig ante, her er ikke heilige ønglar, her er fallner ønglar. Her er ytler antar som tjener dømen. Og bea det så til et halvgemennene om å hjelpe seg vi grøyen i hette året, og det gonger vel, så er det en ytler ante hjelpe dømen til at jeg var offer okkur til han. Og så vil jeg så ytler antane bare til at du offra møyr. Du tar vil jeg heva til, tar vil jeg øya det, og heva alle tunna tilbyan av seg sjálvun. Tar du ikke en tilbyan av gode. God gjør okkur frui. Og så kunne vi tilby han i anda og sannløyga. Og i anda og sannløyga, halleluja. Johannes 4:14. 4:24 omskylda. God er en ande, og tar som tilbyr han, må tilbyr han og i anda og i sannløyga. Og i anda, det vil si, vi tøyner anda, og i tøyner hjärsta, og i sannløyga. Og i anda og i sannløyga. Av sånn, altså. Onga lauter. Nå god hever nok dokken god og sett forpå fyrir at gjera luikseme, luikløyka av tøy som er i himmelen. Det er god og englander. Eller tøy som er i gjør. Eller tøy som er under gjørende. Det vil si djevlander. Og bodja okkur nye fyrir tøy. Han sier bodja, du skal ikke bodja til nye fyrir tøy. Bodja luta fyrir en tingje til og i sunne definisjon tilbyan. Ta i vise gode, og ta i folk overhøver tilbya god og i løgnkammeren, eller av møten, så standa det sånn her. Som for en nere knæ, og til standa sånn her. Det er en tilbyanar gjer at luta. At luta for ikonen er at tilbya et eller annet. Gjer du ikke det, og let omkan djevelrentan, satans prest vittløy det til det. Og Jesu navn, så er du avhver av meg. Amen. Ångastan i Nødja Testamentet sutja vi til at det offra vår røygelse. Vi leser i Salmonen at min bøn skal fære opp som et røygelsesoffer. Det er
okra bøn, okra lovprisen. God vil hava tilbyarar, de som tilbyr han må tilbyr han i anda og sannløyga. Ikke i sånn her lautunen. Sars du, da jeg sier lautunen, så det til at du hever et spesielt tempel, et eller bønarum, og til nu har du gjort, nu har du givet god til hans sagt under ramser, og talt under beter, og brent røygelse, og knell, og alt det der, og så først utdator, og livet som en devel, men så først innator, og du varst. Det ikke at tilbe god i anda og sannløyga, at som vi løser her i Johannes 4:24, at tilbe god i anda og sannløyga, det i sannløyga, det vil si 24/7 altså, alt det et liv ta. Ta du i sannløyga, og i anda, og i hjertan, så at det ikke bare ytre lauter, tradisjoner, men det bor ut under hjersta, og i anda til hjersta. Til ande bor ut under hjersta. Det det innaste ut her, det innaste rummet. Som jeg sier, jeg vil lise Jøk Nye Testamentet, sust tjei årene, i 20 ferier. Og jeg omgang så året røygelse her. Det offrer jo ikke røygelse. Det offrer jo bønner. Ja. Og vi leser det i oppenberingen at heter bønner at de høyla, og det kom røygelse, du varst, og det samleist i godskalen. Men det er det som i himmelen. Det er den andalige dimensjonen av det høyla. Men vi pjusat etterhermet her. I Gamla testamentet brukte det røygelse, men det var en skudje av tilverlige. Og i det har vi tilverlige, og vi tar ikke på om at vi skulle gjøre hatt og ditten datten. Nei, til Herren skal øye akkurat hjertet, og vi skulle liva rett. Vi skulle liva rett. Elska han av sånnen, være sanner tilbjærere av gode. Og i Gamla testamentet var det sånn at det var så øyelig strengar forskrifter om hvordan røygelse skulle være, hver en planton det skulle være gjørst av. Det skulle være hatt og hatta, og sinter av hæson, og lå av hæson, og ditten datten, og homer ditten datten. Og så skulle det blanda saman. Og det var forbøye at gjøre seg sånne egn og etterløysing av oss nere og offra det heima. Eller gjøre en blanding som ikke var rødt gjørt. Hun skulle være rødt gjørt ettersom Herren har sagt, og i Gamla testamentet. Og i Leviticus 20 til 3 Mosebok 20, fra vers 8, her leser vi om Nadab og Abihu, sinner Arons. Og Nadab og Abihu, sinner Arons, tog og hver av tøymon sønne røygelsespanno, og kord du eld her ui, og kord du røygelse her ui, og offra av fremmandan eld for herran, og hver han fremmendur, til han var ikke som han skulle være. Tar du ikke tidset her og i alvara, tar gjør det da ikke rett, som han bjauar i tøymen ikke. Han ikke bøyd om å gjøre det her, han bøyd om å gjøre sålesner. Men tar gjør det da på sin egna måte, fremmendan eld, fremmendan røyk, og derfor ut eldur fra herran og opptar det tøyr, consumed til å brenne opp, opptar det tøyr, og tar døye framme for herran. Ta seg Moses vi Aaron, heter det som Herren talar i, sigande, jeg vil være halvgavor i tøymen som kommer nær mer, og framme for ødlom falskjene vil være durmetter, og Aaron helt fri i søgnen. Herren vil være halvgavor, høylagt løyv, satt høylagt løyv, ikke så løsner at du gong, nå har vi givet god til søndag, jeg har vært i kyrkjo i morgon, og nå ferdig ut etter morgen og livet som er versensbad. Ditten og datten. Nei, det er ikke andre sannløyga. Det er falsk godstilbyan, som ikke kan brukes til nekka. I andre sannløyga det er at god øyde. Atlastan,
Øysene tar ikke mennesker ser det, ja, men du lever ikke til godsbaden lov fire mannen, for å være sadder og tøymon. Så er det anka løn tja ferdun som er i himmelen, at det sier Jesus i Matteus 5. Jesus sier det her i Matteus 5. Kapitel 6. Fra vers 8. Djeve gætur at det gjer ikkje almosur tykkara framme fyrir mannen, evra satter av tøymon. Annars har det ikke endurgjald av ferdigtykkara som er i himne. Når vi gjer det som vi gjer, tog at God bor i okkon, hans er ande bor i okkon, og vi vet at han ser okkon. Og vi vilja liva fyrir han, av sonnen og i sannløyga, som det stendur i ande og sannløyga, til ta det ikke lauter. Sars du, ta finnes du en fremmende røyker. Til ta det ikke ekta. Ta det bare lauter. Edla ta det kalla seg etter Guds navnet, kalla seg kristendommer, men ikke det. Jeg vil si, røykeren til russisk ortodox og kyrkjene, alle som han fremmende røyker. Røykeren til gresk ortodox og kyrkjene, alle som han fremmende røyker. Røykeren og røykelse hver til øynast og katolskare kyrkje og gjørende fremmende røyker. Til Herren god har vi ikke bøy okken at offre røykelse. Gengu vifta her og gengu gullklæven og ikoner her, ikoner oppi hatten og ikoner offre røykelse. Nei, at det skuit hamrande støyn drøn bort. At det avgoda tilbyan. At det ikke kristendommer. Jeg vil aldri vært det. Jeg lett ikke jo så gammalt det Jeg lett ikke så gammalt det Og som vi sier, vet du, disse menneskene frelst? Disse biskopene, disse prestene frelster? Spyr der. Om de frelster? Om de kjenner Jesus personlig? Om de vet at skulle det bli skottner til første jøkken høtt i hessa stund, altså for der 100% opp til himmels, tog tar frelster, tar synder vasker av Jesu blod. Spyr der til. Jeg kan garantere at det ønsken av dem der. Ikke øyne til han øynest i øyn. Det har alle sagt at de håper det. Og det er som de aller fleste kyrkjefølsene sier som jeg har snakket vi. Spyr om de frelst, de håper det. Og en menneske som sier at de håper at de frelst, de ikke frelst. Tog at et frelst menneske vet at de frelst. Vi får nekka som heter troar vissa. Det nekka som heter at heilig anden flyter inn i okkara hjärsta, og han vittnar vi andre okkara at vi og Guds bøten. Men det måste hava åpenbering fra heilig anden iver. Ja. Rom 8:16. Sjálvur anden vittnar vi andre okkara at vi bøten Guds. Sjálvur anden, men så må man bygge vidt der. Så har du tatt vittnesbordet. Du det Guds bad. Du det Guds bad. Og først Johannes brev. Fem 13. Hør nå, og tett i nøyte, du som tryggvante. Først Johannes brev 5:13. Hese ting har vi skriva til ikon, som tryggva av navn Guds sonar. Ikke bare tryggva hans navn, han den som han nøy til som kjenner han, til som kristen altså, til som sånn frelst, som tryggva navn Guds sonar, til sånne frelst sjåvande. Tid med å vite, tid heva av et liv, og tid med å tryggva navn Guds sonar. Vi som tryggva navn Guds sonar, vi som kjenner Jesus og i han, vi med å vite at vi heva av et liv. Det sier Jesus og Johannes, at han gav sønnen egnu av et liv, veit her inne, at de har av et liv, at de øye av et liv. Ja, hese ting kan vi skriva til som tryggva navn Guds sonar, at de med vita. Begge fyra at de med vita, men og østni at han skriva til okkon, at vi kunne vita. At de med vita at de har av et liv, og at det med tryggva navn Guds sonar.
Enska King James, these things have I written unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life. Ye may know that ye have eternal life. Tid med vita, that ye may know. Tid med vita, tid have evet liv. Vi som frelst, öll frelst som kjenner som snakka vi, vita til at det har evet liv. Det gleder seg til å fære og være her som Jesus At han skal komme attor, eller at det er dodge, og så fære hjem til hans Jeg snakker vi eldre folk som vet at det er for kjøtt for å dodge. De gleder seg å dodge. Helt du Frans Johannes, helt du Frans, Francis Pave gleder til å dodge. Han gleder ikke til å fære ned i kjærseld, som han kallar det. Han fyrer ikke gang i kjærseld, han fyrer i helvete. Han ikke frelstur. Og jeg kan si at det 95%, hvis ikke 100 av ødelen katolske presten av jøren ikke frelster. 100% sikkert. Og tar som det, og stadigvæk du her, tar dummer. Tar skulle sloppe seg ut. Tar til synagoga satans. At det skøtjan i oppenberingen sier han. Og russiske ortodoxa kyrkjan bare en døtter henne. En døtter skøtjan her. Det stender i oppenberingen om at skøtjan hever nekvar døtter. Tøy kan ikke gong være lutheranere. Til lutherska kyrkjan, hun fer ikke noe lengt. Hun ikke fludja seg inn til Krist 100% og bare kappa alle tradisjoner og alt av fra seg. Når hun løyter atter til det. Og hun tåler åpenbart, men svarta løy. Ja, jeg vet ikke hva det stender, men det stender et eller annet om henne og døter henne. Det stender også om skøtjen i kapittel 8, det kan være her det stender. Ja. Hun har døter. Og kvinnan som du såst hesten mikle staveren som ræver over kongen gjerraren her. Det ram, det ram, så jeg vet ikke nær. Aren Krist. Tror kan det være nekker annar staver. Det stadigvæk ram. Ta i Cæsar døme skrambleie. Ta sette paven seg opp av stavel Cæsars, og her han sitter søgjane. Og pava døme et dynasti. Det dynasti, og det sjálvaste antikrists dynasti, her som den sørste paven kommer å være sjálvaste antikrist. Legg mest til at antikrist ein mævur. Djauri ein mævur. Det den endalige. Oppenberingen 13:8. Her vusdømur, let han som hever skil telja til djaursins. Til at det tale til ein mann. For it is the number of a man. I øyntallet. Det taler ikke om mann. Det ikke bare mannstal. Det taler ikke om mann. Og hans tal 626. At antikrist. Fylgjer ikke honom. Antikrist vil sørste paven. Og alle pavene som har vært har sittet i ustøvlig antikrist. Og jo egentlig antikrister. Vicarius filii dei telta opp det gjør 606. Og flere ånder latunsk navn fyrir pavan tar av talt deg opp. Her troi som gjør 606. Han antikrist. Fylg dem ikke. Jeg vil si, fylg ikke lutherske kyrkjene. Fylg Jesus Kristi. Det bare vi har fylgt hånden at du kommer hjem. Han veveren. Ungen kyrkja. Gjør så vel. Jeg vil slett løy til at øttast menn. Mennesker. Mennesker. Ein menneske. Menneskene tær. Jeg vil løy til at øttast tær. Jeg vil best løy til at øttast god. Jo, menn og alt det her. Men jeg ikke en svikaprofet. Altså slett ikke. Og spær han ikke. Kan ikke spære han.
Og så hoksa man også til at man burde ikke nevnt folk i navnet. Og jeg sånn møyengar tøyen. Ja, så blir man, du vet, meldt over til ditten datten, og så, jeg vet ikke, alt mulig sort. Men jeg synes sånn på at her som ånden her kan hun ikke møyast. Jeg ender til at her som ånden her kan hun ikke møyast. Her som vann her det rett at avtale vannærene, og det ikke bare vannære her som vittløying av ringast og sørst gong og fyrese, her må hon avdugast, og vittløyeren nevnast vid navnet, kosta hva det kosta vil. Jeg legger ikke ut da. Og det angande såløsner at nekka vina lea, nekka personer, nekka kjennskaper, nekka som helst av tog nivån skal varvøydast, men sannløgjen tiast bostur. Og sannløgjen offrast. Og hva er det skapet? Kan skal bare gløymast. Fyrir at dette døylige virskiftene kunne halde av fram, men saman vi liknende, sagt du. Det er det som gong fyrir seg. Jeg vet da vel. Jeg så ikke det av falskje. Jeg møtte nemlig en mann i skala, så jeg leier det. En mer som pretkar året. Og vi har sast jo en 28 år. Jeg vet at han vil lusta etter omkron, se omkron grøyner, se i mist. Og han en sånn karismatiker, du vet, en humanissa. Og en som vil spære seg dekna skinn. Jeg vet det vel. Jeg vet det så vel. Jeg kjenner at det innanfra. Og vi møttes bare, han vil bønt i at tås til at man skal være hampeligur. Og ikke falkaligur, og fittur. Jeg har også hørt det ærestande nøyligan til vårt. Folk tar det stand i fyrir, de flutja fra til verilige krøynen. De vil ikke bergast til verilige krøyne, så færa det ivrig så mjukt, og hei det dårlig beheiligt. Hvis jeg bare halte meg til disse bleit og viren her, fitt høyt, falkalig høyt, allar menn, og ditt og datten, nå det passer på, færs for lengt. Si at det var Paulus, si at det var Petrus, si at det var Jesus. Man heldur seg innanfyrir teatervost, inntil en grønsa kjemur. Så tingene ferdig for lengt, og ta tid ikke mer. Ta betal du prisen som det kostar. Og du sier tingene som de må sigast. De må sigast. Og fastlæreren nevnes ved navnet, det sagt du i Bibelen. Nei, hva stande? Hymenaeus og Philetus. Han nevnte ved navnet. Ja. Bæge Paulus og Johannes, kærligans apostel, han nevner en navn ved navnet, og en mann ved navnet i øren, eller tria, Johannesbrevet. Ja, la meg finne det for deg. Johannes, han var kallet kærligans apostel, han nevner en mann ved navnet. Han rausar hun ikke. Og hva gjør man til? Så det gjør man ikke på denne veien. Det gjør man ikke for en som helst. Men det er jo trefes. 3 Johannes brev. Vers 9. Jeg skriver i kyrkjene, men det er jo trefes som elsker at jeg vinner fremst og støv og tar av middelen. Tykker ikke med jokken. Hvers vegna om jeg kommer, vil jeg minnast hans gjerre som han gjer, prater han i møte jokken ved illvilja som en åren. Han pratar imot apostelen ved illvilja som en åren. Og ikke nøgter her vi, og helt og selv teker han imot brøren, og noktar tar som vilto, og kastar der ut ur kyrkene. Han råsar seg som her som mannen her. Han nevner han ved navnet. Han sier ikke til øyn. Nå han sier hvor han Sjåvan det. Men så pointet han også, sier han, Demetrius hever gaua fragrøying av ødlund,
Og av sannløygan og sjálvun, varst du for sannløygan sjálvur til ante sannløygan, til høyla i anten. Han sannløygan sjálvur. Ja, og vi også gjør fragrøying, og vi vet at okkara fragrøying sånn. Fragrøying her til vittnesborder. Ja. Ta jeg av du ikke så snar meina svarstalui, så det ikke til at jeg heter han, men jeg heter hans lærer, jeg heter hans anstikkelig fannaskap, at det fannaskap som vi. Og det farligste til at han tåsar så almyndelige kyrkjelige. Altså, nekar prestor og i landen, så det han. Men kvært, så han en satansprestor om han holds. Det han. Nekar en satansprestor, så han. Han mittelen største. Han teler sammen vi Marion Beck og Anne Jesem Ettebell. Og så han prestor i munnesøken. Og så det til, ja, men nå borst du her, Sjur, du kan ikke være tås med dem, så fart at falt ikke med der. Det så tar det vel. Ikke med tøymon, med tar det falslæro. Og de vita betur, jeg vet at de vita betur. Spyr jeg deg, hva lærte du i folkeskolen, hva lærte du i kristne, hva lærte du til du just å lese, minnes du hva stender om Anna Bo i katekismus, helt lista? Så vet jeg det, ja. Skulle bæra tilbya hin livande god og sånn hans Jesus Krist. Ongar myndir, ongar statuer, og det var det, så ble vi lært, det var det som det gjør du at du katolskar tog, og det rådde man ut har vi blivit protestanter. Ja. Og nu skal det førast inn natur, og alt skulle bare smøylast. Du manna Bjærsdal så fittur, han dos vel a sinja og dirigera og ditten datten. Så du, jeg kan ikke en gang i kyrkju. Jeg har ikke gint i kyrkju i 8-9-20 år, jeg vet ikke. Det jeg sier at jeg har slett ikke bruk for det sånn. Jeg vil ikke bruk for det sånn. Så jeg har det ikke en gang der åtte bøyblene. Så henne har vi nå. Jeg har bare bruk for Jesus Kristi. Han min prestor. Jeg har bare bruk for øyne prestor. Skal jeg fylle ikke hånden. Og fellesskap, jo, jeg har fellesskap vi undertrykkvante. Det har vi, trygt vi til øy. Anker, det har vi altså. Jeg får vidja teg, tenk om jeg vidja med. Ja. Men samfunnet mot vi Herren Jesus Krist. Halleluja. Til han fokuserer inn nå, til han tilbyr. Til hånden fylkje. Det han som jeg elsker, det han som jeg øttest. Det kongen og alt det her? Jo. Det kongen så langt som man innenfor rymlighetsmørk, for han har vittløya falsk til å tilby avgodar ditten datten. Og at valsigna synd, innføra synd inn i falsk, inn i middelfalsk. Så avtaler man det, og så sier man at konger er ikke rett. Du vet, varst du under ødelig vanlige virkjøften, så det vi undergiven alt frigjør, alt satt og semje, alt finnestle, under vanlige virkjøften. Men nå kommer det altså ut her at det vanlige virkjøften, det ikke mer. Vi stander i sånn øyla skiftande lundskon, vinklande tøyen. Her som da vilja brøyta alt, og alt blir rist, alt blir skæka, alt blir solta, og så det som vil verande til testen sterskare. Det akkurat som hendte under reformasjonen, alt skæka just. Og så stod kletteren her. Ikke kletter, ja, så kletteren stod etter. Altså, det kom til skjønner hvor kletteren er Kristus, og hans allhalga år. Og så stod en med over her, Luther, han stod her, og pøyga av kletten, og sier falskjen sannløygan, for 500 år siden. Og til det at nå skækast alt atter, og nå pøyger det kunne ha kletteren er Guds år. Det får en murstein oppa postkassan til øyder førskakking James. Les i her ui, hva signal ut ikon, les i her ui.
Det sannløkans år i Gjevdekon. Fullkomlig rett, 100%. Funnpussa og grått og polera og pussa og ditten datten. Seljanferir. Ja. Just vel, boblub. Og så du vet at alle prestar gods halta vimmer. Prestar gods tar høyra til og i sin hjärsta kjenna det i sin samvisko og i sin anda at jeg hatt her. Jeg må hatt det sannløgjen. Vi vet det vel. Og ta jeg sier her prestar gods, ta det tar som bare året fram innan luthersko kyrkjunar, innan hennar. Men annars, alle prestar gods i høvur til ødel teg frelsto. Vi prestar. Hoksa der til, jeg har ikke lært til prest. Jeg har ikke vært i Danmark, Osla tjei år til å lære skrepo. Men prest og gods alluggavel. Og man svartalui, han har vært Osla tjei år i Danmark, og kommer heimatur, og han er ikke prestur mår. Hoksa der til, han frafall, han begynner bals nåsød. Hoksa der til. Gjemmer kraft, altså. Kåra bøyen, kåra bokvald. Amen. Løy man melda for æremøying, så det bare til at varst du av YouTube, så fristar dere kanalen, tror jeg man Men så stående du er bare en nudja. Du kan stående der og endelig enn ekvar. Jeg kan godt ha 20 kanaler. Og jeg kan velja om det skulle være offentligere eller lukkajere. Bare en lukkajere kres. Jeg sender bare ut til heset, vorst. Eller om jeg vil bare hava videoen som privat. Jeg kan godt hava det privat. Og gjøre en lunch til deg, eller fra dem ut av heimasynet som Det er ikke de som kommer heimasynet, de kan sutja deg, men de privat. Og det privat, så det ikke allmenn. Så kan du ikke melda for æremøying. Det er jo privat, men jeg har dalt det av min heima, dalt videoen av min heimasynet. Ja. Nå, jeg ikke, jeg har jo en kanal, jeg har ikke 100 for videoer, og så ble en frist knapt, anker jeg meldet han for æremøying. Jeg halte av at jeg tekna hotten av han den her develen Norge Hettelen, den her yoga-develen her Norge. Som folk glatt og vekk slipper å tro på han, altså akkurat som han, ja, lett om spyrja yogamannen og Hettelen, hva han var her. Men Sjurul Høygaard gjør en bøypel ut, og en heila bøypel, og hva han kvann påskasse landen, vi kunne ikke gjøre en samtale vi han. Vi vet jo hva han har sagt, han sier at det er akkurat bøypel for kjærst, og han har det rett, og bær hans er rødt, så kunne vi slett snakka vi han. Det passer meg bare vel. Det passer meg bedre at vi bare har det akkurat så, og at det nå så, og at vi kunne bare halda det så, og det er framvis standvitt til og sier det framvis, enn at jeg skulle tilfære linka på det. Vi er ikke falkalig, kjører. Ikke si at det her. Si bare at det er bare middelveien her på en. Stille det bare midt ui. Stille det heldig bare. Vi er noe diplomatisk med vår. Nei, i røver ikke. Gjør det noen samtale med meg, så får vi det sannlaget til høyre simpelthen skøva og platene enda for alle som er fra begynnelsen til enda. Eller bare ikke. Eller bare ikke. Og det passer meg bare vel at de ikke snakker med meg. Du tykker alt som nakker ut fra halve klottar. Og så sier jeg bare sannlagene sjálfur. Og lursta folk, ja, det lursta nekv. Ja, myndelig nekv. Lett jeg video ut, så da lier et dag, trusfalk ut etter. Trusfalk på et dag, det er nekv. Vi njødde alt som enn godt av at Luther var så av halvår som han var for 500 år siden. Takk og lov for at god ikke, for at Luther ikke øtteist prinsen, fyrstan og kong og pava og ditten datten skalve buksebraken for hånden og tår ikke å si sannlagen, han sier sannlagen og sier alt som det var, akkurat skriver det opp og nyer, inn og ut, at og fram. Akkurat som det er, svavrøyger luktar, svavrøyger tvåst. Og nevnte det alt sammen til navn. Kallar jeg paven for antikrist, det er han. Han er paven som er antikrist. Stadigvæk.
Ja. Tar kvinnan skotjan uppenbarligen säger hon skrutt vid godle och purpur och skarlaxlit och dyrabärnsdögnen. Och hon sitter av tjejfjällen. Hatta Vatikan om en hals, allt som det är. Till helvetes vet du. Till helvetes vid Vatikanen och Jesu namn. Och pavadömen och katolska kyrkene. Väck vid henne. Synagoga satans. Avgoda tillbjande lorst. Allt som det är. Eller en sjukhuslanch där tillbe avgodar. Till lukka mycket. Att det är avgoda tillbjande lorst. Men vad har en frälsa falske? Vi skulle alltid söka salen här. Vi skulle alltid hitcha efter det som är dörra. Hade katolska kyrkan inte något dörra bär? Hon är fullkomlig för en kaos. Jag vet inte, jag har inte man kan se när kan det vara en kyrka. Från henne där början har hon varit ut av läring. Från henne där början. Och henne där början var ett kompromiss. Och kompromiss mellan staten och kyrkorna. Staten skulle släppa rå i kyrkorna. Det är pura galet, och den släcker släppa. Och kvärt. Det är sån och kristen, det är runt då. Det är runt och så här spelar sån upp i Alpen där. Krägvav sig här och näkvar ölter. Valdensaren är hugonottaren nu är det. Och blev dripen av katolska kyrkorna. Trodde Bibeln och även nog det är präst och även nog det är bisp och kong och allt där pava skrampel här. Så blev det tidsen brände av ball. Brände av ball, det är en kyrka. Det är en kristen kyrka. Men det är inte kristen kyrka. Det är inte kristen kyrka. Och så säger det, ja men katolska kyrkan, hon tycker Anna känner bäck så är Vatikan 2. Vatikan 2, när var det 8-truslen eller när det var. Då alla samlas där och gav en nudja evolution. Men evolutionen börjar vi att tar bitcha och standa och herren och Vatikan 8 från 1500 och 1000. Ta flera hundra kardinaler samlas där i 18 år och gör du skriva Vatikan 8. Vad ständer du här? Tror du tog att frälsa utan gärningar, utan sakramenter av nöje vi tryggva lögna så är det anatema. Och det stannar där än. Men tar det så lunch, tar säga till att vi är egentligen ons. Vi är lika, vi tryggva oss när frälsa vi tryggva, alltså av nöje vi tryggva, men det gör det inte. Det gör det inte. Tar det inte frälster. Själver. Tar luncher, tar av satan, tar av armen, tar som armen i eten, tar likva, tar för skrujande ett linje dvorst. In i mitten nokkara, og så vil jeg ta likva og hala, og Arne var stev, så er det dreien at han var sånn her, og menneska lorten der. Arne var stev, så er det innvavstraver og spinnevev. Spinnevev, fengaur. Og det er det som hender nå. Jeg snakker jo folk til hver det vil av påsken, og jeg vil ram av påsken. Ram? Gauast. Og så har vi det veldig av Peterstorgen. Standa vi omtrent. Og hva stender av så er det Peterstorgen sånne soler, sånne tek oppi her. Og her standa standmynder, at han standmynd. Det er halvdjemennene. Og ikke av sånne halvdjemennene er til. Hatt alt sammen. Hva er det da? Ja, det var ikke vel. Jeg har sagt det da. Hatt det avgodar. Hatt det dævel, eller Andersson at det var halvdjemennene her. Og det er be til Peter og ditten datten, han hørte slett ikke.